Da tar vi en liten test, da. Vi har en liten pause med gaming, så begynte å bli litt småskjedelig, så da har jeg kjøpt noe leketøy, da. Er ikke den beste leketøy, men det er morsomt, og så er det litt barnslig. Det er litt sånn som oss alle er, da. Innimellom. Det er såpeboblemaskin, er det. Se om den funker. Det funker i hvert fall. Skal jeg teste den nå, da? Litt barnslig må man få lov til å være, da. Med litt av såpebablen og det. Oi, begynner det å gå tom, ja. Får vel fylle litt på, da. Ikke søl nå, da. Nei. Kom igjen. Ser nesten ut som at den har klart å stoppe. Nei, stopp. Ja, stoppeting, hva den heter for noe. Må ha litt hjelp. Disse maskinen burde kanskje ha... Ja. Vær litt sterke i motoren, da. Så at den tåler, og så kan... Ha det litt gøy med. For den stopper innimellom, og det skal den ikke, så... Ja. Ikke den beste, da, så... Men har vi ikke noe annet her, da? Eller... Hva er dette av? Beklager for at du må vente. Hvordan funker den nå? Vi har i hvert fall denne her, da. Ok. Ja. Sånn. Denne her, sånn. Får vel testen ut, da. Så lenge jeg ikke mister den. Det hadde vært noe. Ja, det funket kjempefint. Verdens beste blåser.
En som sitter fast. Ja, ja. Har tenkt veldig mye på nesa min når det gjelder denne barnslige delen. Er litt komisk, da. Har kjøpt sånn liten maskin til, men... Kan teste den ut på en annen opptak, da. Det var alt. Hadde... Ja. Jeg bor på skaven, kan si det slik. Ha det.